Nå snakke om den på treningene som kommer til uka. Før vi går videre, så har vi, nå er det seriespill, da deler vi ut øks og hjelm. Øks til dagens takling, og hjelm til BB, Captain's Honor. Ja, øksa i dag i første seriematch, den går til en spiller som kriget bra gjennom hele matchen, Sikla. Dagens beste spiller jobba like bra som den Sikla, og satte to pinner, Riise. Ja, det er meg, ikke Sikla også. Nei, det er bare deg. Hæ? Ja. Good start of the series, guys. Start with a victory, and that's good. Shake it!